Velkommen tilbake til TV Telemark i dag. Vi står utenfor en låve i Bamble kommune, og det en låve som det finnes hverken hester, kuer eller sultne løver, men masse kunst, håndverk, coaching, maling og diverse annet. Bli med oss inn på Fagerheimloven. Da har vi kommet oss innenfor dørene her på Fagerheimloven, og vi må høre med daglig leder da. Hva egentlig Fagerheimloven er da? Ja, nå har vi finnet et slagord for Fagerheimloven. Og det at det en kreativ smeltedigel. Mm. Det foregår veldig mange forskjellige ting her. Mm. Akkurat her vi står nå, her foregår det flere ting. Mm. Det et selskapslokale vi kan dekke på til 70 personer her. Vi har kurs og konferanser her. I tillegg så det yoga her, qigong-trening. Mm. Og i det hele tatt, det bare fantasien som setter grenser. Ikke sant? Det jo veldig koselig, stort, fint, åpent rom. Og så ser jeg noen sitte bak her og spille ludo. Er det vanlig år? Ja, nå det Anna-Karin har startet med tirsdagskafé her. Og det hver tirsdag fra 10 til 2. Og det veldig hyggelig tiltak som vi håper å kunne utvide etter hvert. Mm. Nå det bare for folk å slenge innom. Ja, alle hjertelig velkommen selvfølgelig. Mm. Og så har vi egen hjemmeside, og der står det når vi har åpent ellers. Mm. 28. februar så skal vi ha en utstillingsåpning i samarbeid med gallerirunden i Porsgrunn. Ja, stemmer. Og det Jan Olav Forberg som har en utstilling som han har kalt Drøm. Mm. Gleder meg veldig til det, håper mange kommer. Det torsdag 29. februar klokka 1. Mm. Ja. Det må folk få med seg. Det må folk få med seg. Men det større her, kan vi ikke gå litt videre jo. Og så kikke? Ja. Da har vi beveget oss inn i et nytt rom, og her det butikk, eller? Ja, det riktig. I tilknytning til galleriet, så har vi også en galleributikk her. Og da det lokale kunsthåndverkere, og også kunsthåndverkere fra andre steder. Mm. Det vel fra Søgne opp til Sandefjord, tenker jeg, og så noen fra Tinn. Mm. For det min hjemkommune. Jeg kommer fra Tinn. Kommer ifra tiden. Ja. Kan du fortelle litt om hva dere har rundt omkring her som dere selger? Det mye forskjellig og rart. Vi har glass, glasskunst fra Anne-Marie Syre. Vi har keramikk, Anette Kjellemyr. Vi har smykker, lød, smykker, Liv Løding Dalastøyl. Vi har også en monter som viser sølvsmykker som blir til her hver eneste onsdag kveld, så det en gjeng som jobber med sølvarbeider. Mm. Og de har holdt på i 20 år faktisk. De startet i Porsgrunn, men så mistet de lokale og flyttet til meg her på Fagerheimloven, og det jeg veldig, veldig glad for. Ikke sant? Så her får man mange fine lokale produkter fra Telemark. Det gjør man. Mm. Det et rom innenfor der også. Kan vi gå inn dit og titte også? Ja, det gjør vi. Her inne så driver man med litt maling, og der borte ser jeg noen sitter og strikker, og da det vel gitt hva det rommet brukes til da? Ja, det her vi har det åpne verste. Mm. Men det bare det ene, og det hver eneste tirsdag fra 10 til 2. Mm. Og det blitt en veldig sånn fast gjeng som kommer, men vi har plass til mange flere. Mm. Så det bare å komme, det gratis inngang, og så det salg av kaffe og vafler ute i kaféen. Mm. Da kan vi jo høre med hun som står og maler her. Har du vært på Fagerheim lenge? Jeg har vært her sånn i et års tid, vanligvis på tirsdagene, og malet litt. Jeg var på malekurs for et års tid siden, så da fikk jeg lyst til å fortsette å male. Så det var et av de malekursene som Annelene arrangerer. Mm. Hva synes du om miljøet her på loven da? Det veldig hyggelig. Mm. Det litt hobby og litt prating og veldig gode vafler. Mm. Det ikke dårlig. Du får fortsette å male og koste. Ja. Og i det rommet her så holder vi også kurs, malekurs. Vi skal starte et malekurs i morgen. Det fortsatt noe ledige plasser, så det bare å melde seg på. Og det også et malekurs på torsdag, som starter da, på kveldstid. Det går også et tegnekurs her nå. Og vi skal ha et kurs i glassfusing. Hva er det? Ja, hva er det? Det er ikke jeg som holder alle kurser, for å si det sånn. Men glassfusing, det sånn at man smelter glass, har jeg forstått, sammen. Og så blir det, de kan lage smykker, eller de kan lage glassfat. Større og mindre pyntgjenstander. Så det kan bli veldig mye fint ut av det. Ikke sant.
til dere der hjemme. Masse kurs å melde seg på her altså. Og det kurs har dere her da kontinuerlig gjennom hele året? Det har vi, og hvis du går inn på hjemmesiden min, så kan du klikke på nyhetsbrev og melde deg på det. For hver eneste måned så sender jeg ut nyhetsbrev hvor det står hva som skjer kommende måned. Mm. Så det er beste måten å følge med på hva som skjer på Fagerheimloven. Så fremtiden her på Fagerheimloven, den ser både lys og trivelig ut den da? Ja, jeg er veldig, veldig opptatt av kultur gir helse. Mm. Jeg tror at hvis folk kommer sammen, er sosiale og holder på med noe, her kan man sitte og bare prate. Altså når man kommer her på åpent verksted, så behøver du ikke ha all verden av kunnskap og hobby, sånne ting. Men du kan bli inspirert og begynne med noe nytt, eller du kan bare sitte her og prate. Jeg tror det er viktig å komme ut og være sammen med andre. Da skjer det ting. Vi tar med oss det som veldig gode tips når vi skal ha med oss Thea i morgen, også været selvfølgelig.